Noe av det som er aller viktigst for å klare seg godt i livet, er å ha en jobb en trivs med. Akkurat hva for en jobb det er ikke så nøye. Men han må være trygg, slik at han kan ha det bra når han går til arbeid hver dag. Det har alle rett på. Her i Norge har alle rettigheter på jobben sin, og de aller fleste kan leve godt av den lønnen de får, uansett hva slags yrke en satser på. Og for de som av ulike grunner ikke kan jobbe, har vi ganske gode ordninger som gjør at de likevel klarer seg. Sånn er det ikke overalt. Omtrent halvparten av alle mennesker i hele verden får så lite penger for den jobben de gjør, at de ikke har råd til å betale for de mest nødvendige tingene i livet, som hus og mat og klær. I verste fall kan vi snakke om en ren slavedrift, hvor mennesker blir tvungne inn i farlig arbeid mot sin egen vilje. Etter alle tider har folk blitt tatt og brukt som slaver rundt om i verden. Folk som har tapt en krig har blitt slavene til de som vant, og mennesker har blitt sendt over havet for å jobbe på enorme plantasjer for at andre skulle tjene seg rike. Dette er det skrevet mange historiebøker om, og du har sikkert hørt om slaveriet i USA fra før. Men visste du at nordmenn også har drevet med slavehandel? I flere hundre år seilte norske skip med slaver fra Gullkysten i Afrika til de dansk-norske koloniene i Karibien. Mennesker som har blitt røvet fra heimene sine ble piska og torturert for at de skulle jobbe fortere og bedre på sukkerplantasjene, så folk hjemme i Norge kunne tjene penger. I boken min har jeg skrevet om denne delen av Norges historie. Men selv om dette slaveriet hører til historien, er ikke slaver noe som bare hører fortiden til. I hele verden er det i dag 40 millioner mennesker som lever under det som blir kallet for slaveliknende forhold. Noen av de er sperret inne på fabrikker eller plantasjer, sånn som slavene i gamle dager. Andre får bare så alt for lite betalt for jobben de gjør, og har ingen mulighet til å komme seg vekk. Dermed er de fanget i en situasjon som ikke er noe bra. Alle har rett på en skikkelig jobb å gå til. Alle fortjener å være i arbeid, og alle må få lov til å bytte jobb om de vil. Det betyr også at arbeidet skal kunne gjøres på en trygg og sikker måte, og at du får nok betalt at det kan klare seg. For hvis arbeid ikke er trygt, er det vel vanskelig å leve et godt liv.